Ok, så i dag så kommer det en ekte Q&A. Du har kanskje sett noen av de andre Q&A-ene mine, og jeg får et spørsmål, jeg svarer på det, men jeg tuller det bort. Og i dag så skal jeg prøve å holde meg mer seriøs. Og denne videoen skal jeg ikke gjøre noe komplisert som jeg alltid prøver å få ting til å bli. Jeg skal bare sitte foran et kamera, snakke til deg. Og hvis du ikke synes det er interessant, så er det bare å trykke seg ut av videoen. Ok, så det første spørsmålet er nå klokka er det på City Nord i Bodø. Og som dere kanskje så i starten av videoen, så sto det reklame. Og det betyr at jeg har gjort en video nå i samarbeid med City Nord, ettersom at den videoen her er jo egentlig ikke jeg skal formidle noe. I dag når jeg laster opp denne videoen, så er jeg mest sannsynlig nå i Bodø. Og jeg skal på kjøpesenter, Nord-Norges største kjøpesenter. Jeg og Amalie er på kjøpesenteret 1730. Tjener du penger på YouTube? Jeg prøver å finne en måte sånn at ikke det her høres douchebag ut. Men ja, jeg tjener penger på YouTube. Og sånn som når det står reklame, så tjener jeg også litt penger. Og jeg vil helst nå, denne uken så har det vært veldig mye sånne reklameposter. Og det var dårlig planlagt av meg at alt skulle komme denne uken. Men jeg vil dere skal huske på at når jeg velger sånne reklamegreier, så som oftest tenke over, er det noe dere har lyst til å se? Og så vil jeg gjøre disse videoene hvor jeg har reklame i, så naturlig som mulig at det er som en vanlig video, bare at den er ekstra. Mister du motivasjonen når du sitter og redigerer lenge? Veldig fint spørsmål. Når du sitter veldig lenge og jobber på et prosjekt, så kan du miste litt av motivasjonen. Du kan miste litt av troen på prosjektet du jobber på. Blant annet den vloggen som het «En dag i mitt liv». Den hadde jeg overhodet ikke troa på. Jeg følte ikke det var noen rød linje, rød tråd i videoen. Jeg tok og viste den til mamma og pappa, og sa etterpå at jeg er ikke fornøyd med denne videoen. Og de mente at det var en bra video. Jeg hadde fortsatt ikke troen på det, men når jeg la ut videoen, så var kommentarene og responsen helt uvirkelig. Så det kan hende det at jeg har sittet så lenge foran det prosjektet og redigerte, at jeg skal prøve å ikke snakke sånn 10 minutter på hvert spørsmål. Men ja, jeg mister noen ganger motivasjonen litt når jeg sitter og redigerer dagen lang. Hva gjør du på fritiden? Veldig godt spørsmål. Det sitter bak meg her faktisk. Henger noen ganger med bestekompiser. Det setter jeg dritstor pris på. Dra til byen, dra på kebab, overnatninger. Det setter jeg veldig stor pris på. Men for det meste, jeg går ikke på noe idrett. Jeg prøver noen ganger å trene litt før jeg legger meg. Det er ikke alltid jeg gjør det. Men min trening er redigering. Vil du noen gang stoppet med YouTube? Beklager. Beklager igjen for at det kommer sånne depressive spørsmål her. Jeg prøver i denne videoen at jeg skal ta opp litt sånne seriøse spørsmål da. Man vet jo aldri om YouTube er plattformen om 10 år. Er det det man holder på med da? Eller er det noe annet som heter noe annet? Men det å lage film, det å prøve å underholde, det å skape en historie visuelt, er nok noe jeg kommer til å jobbe med videre. Hva hadde livet ditt vært uten YouTube? Og igjen, så er det jo i en vanlig Q&A, så vil jeg jo kødde av dette spørsmålet til at jeg kanskje satt ut på gata og gråt, og det var sånn sort-hvitt filter. Men nå skal jeg heller bare prøve å gi mitt svar. Det har ingen mening, men i hvert fall jeg skal ikke prøve å tulle bort noe akkurat da. Jeg tror jeg kanskje ikke ville hengt så mye foran dataen. Jeg tror jeg kanskje hadde hengt med flere folk. Kanskje prioritert skole enda mer. Og så tror jeg kanskje at jeg hadde laget noen filmprosjekter en gang iblant. Før så pleide jeg hele tiden å lage sånne skoleprosjekter. Når vi fikk skoleprosjekter, det skulle egentlig leveres skriftlig, så laget jeg en film ut av det. Så jeg tror jeg hadde fortsatt å gjort sånn, og holdt på med film på fritiden min. Men nå er jo det å holde på med film og det å underholde er døgnet rundt da. Jeg tenker hele tiden på det. Blir du av og til lei av YouTube? Masse stress. Ja, man kan bli litt lei av det, ettersom at man holder på med det hele tiden. Det er liksom hvis du skulle hengt med en venn dag og natt hele tiden. Du hadde jo selvfølgelig da kanskje
hatt litt krangler med denne personen, men disse kranglene løser jo seg. Så det jo sånn, noen ganger så jeg dritmotivert til å lage YouTube-videoer, og bare, shit, nå fikk jeg en idé, den må jeg ta og gjennomføre. Andre ganger det litt sånn, mer litt sånn at jeg må presse meg selv, men som oftest da når jeg kommer i gang med å begynne å tenke, så blir det jo veldig morsomt. Men selvfølgelig, motivasjonen, den daler opp og ned. Ok, du den samme på YouTube som i virkeligheten? Hvis det ga mening. Det ga veldig mening. Nei, vil jeg si. Jeg vet jeg har sagt hele tiden liksom at jeg en 110% engasjertfull, energifull versjon av meg selv, og det jeg. Men det kanskje allikevel ikke akkurat sånn som jeg og veldig mange tror at jeg sånn helt sånn hei alle sammen! Hjertelig velkommen! Jeg mer sånn som det her jeg prøver. For å være helt ærlig så jeg kanskje litt genert når det kommer til stykket. Herman Dahl på en måte, det rart å si, men han på en måte en karakter. Nå snakket jeg om meg selv i tredje person, det vet jeg jævlig klart, men det på en måte en karakter som jeg spiller, selv om det meg selv. Det ga lite mening, men noen skjønner det kanskje. Det blir en mye mer positiv og engasjert versjon av meg selv. Men jeg jo ikke så glad og positiv hele tiden. Føler du at du har høye krav når du skal lage nye videoer? Når jeg startet med YouTube, så følte jeg ikke at jeg hadde så høye krav. Og bare det å ta opp et GoPro-kamera, det GoPro-kamera her, tok jeg bare opp, filmet en video. Jeg brukte 20 minutter på å filme før. En hel video brukte jeg 20 minutter på, og det endte opp på cirka 6 minutter. Hvordan situasjonen nå at jeg kan bruke opp til 3 timer, opp til 3-4 timer å filme en video, og fortsatt da når jeg sitter i redigeringen og har jobbet kanskje opp imot 10 timer på det, så begynner jeg å tenke, det så bra? Nei, men jeg setter alt for høye krav til meg selv. Positiv og negativ egenskap. For meg selv, sånn som jeg føler meg, så det ganske negativt, fordi det liksom, jeg vet ikke, det blir så sykt mye tenking. Du tenker hele tiden. Tenker litt for mye kanskje. Sånn som før, når du bare kunne ta opp det kameraet her, og filme en video på 20 minutter, redigere den på kanskje 3-4 timer, og så være fornøyd med den. Det greier jeg ikke mer. Jeg finner ikke helt tilbake til hvordan jeg tenkte da. Hva var det som fikk meg til å lage disse videoene på 20 minutter og fortsatt være fornøyd med dem? Jeg bare sier igjen, det her kommer veldig mye sånne filosofiske tanker og spørsmål og meninger rundt hva jeg tenker. Ja, jeg vil si at jeg åpner meg ganske kraftig i denne videoen. Ok, så jeg vil gjerne ta det siste spørsmålet. Hvem inspirerer deg til å lage videoer? Jeg kan nevne opp noen youtubere som jeg ser opp til og som inspirerer meg. Han dere ser bak her, Casey Neistat. Han synes jeg utrolig flink på dette med å fortelle historier på en veldig enkel måte. Jeg ser også opp til Andreas Hem, hvis dere vet hvem det Han dritflink på å redigere. Og også det å være kreativ. Men ok, jeg tror vi bare tar og ender den ekte Q&A-en der. Hvis du en som med helt til slutten, halla, kanskje nå har du blitt litt bedre kjent med meg. Og så helt til slutt så vil jeg bare liksom gjøre opp det at jeg ikke trist i denne videoen. Når jeg ser tilbake på det så kan det virke litt trist. Jeg kan egentlig bare legge sånn der sad track under hele greia. Men jeg ikke trist. Jeg bare, holdt på å si, avslappet blir et veldig feil ord. Men jeg bare på en måte ikke den Herman Dahl-karakteren i denne videoen. Jeg ikke sånn, hei alle sammen! Jeg bare snakker rolig. Så jeg glad. Jeg ikke trist. Beklager for at jeg snakker så mye. Gjerne legge inn en like. Jeg tilbake neste fredag. Og nå, hvis du bor i Bodø, kjapp deg til City Nord. Ciao, guys.